Gibbs får i oppdrag å forhøre en dødsdømt fange i NCIS om noen få strakser her på TV3. Vi minner også om at dette er siste uka med tre bryllup, og 19.30 viser vi høydepunkter og møter noen av vinnerbrudene. Programmet er sponset av D-Juice, mobiloperatøren for deg som er prisbevisst. Og Betsson, livebetting på nett. Well, I was the one who showed you the sky. About loving darkness. There it is now. He enters the room. It cuts like a fish to see how he's grown. Når bilen din trenger service, er det viktig at den som gjør jobben vet hva som gjelder for nettopp din bil. Uansett merke og årsmodell. Det vet vi på våre 175 mekaverksteder. La humøret bestemme hva du skal ha på deg. Som for eksempel denne kjolen til 499. Vårrengjøring på 30 minutter. Kjøkkenet på 10. Umulig? Nei. Ikke med de rette GIF-produktene. GIF ovn og grill gjør ovnen skinnende ren. GIF kjøkken løser opp fett og matrester. Og GIF engangsvåtmat, den raskeste gullvasken. Prøv du også. Nå er det mange gode GIF-tilbud i butikken. Hello. You are George Clooney, aren't you? Well, yes. I've seen all of your films. It's so charming and just so sexy. So generous. Excuse me. Are you Mr. George Clooney? No, you must be mistaken. An espresso. What else? Det er nå det skal avgjøres. Hvem går til finalen i årets Champions League? Manchester United må ikke ta noe for gitt om de skal klare å nå finalen på Wembley. Se den siste semifinalen mellom Manchester United og Schalke i morgen fra 19.00 på Viasat4 og viaplay.no. Vil Gibbs klare å få informasjon fra en dødsdømt fange? Følg med i NCIS, det er her på TV3. Minner også om at du kan se Ice Road Truckers i kveld 20.30 på nabokanalen vår Viasat4. Programmet er sponset.